Senterpartiet, Vivian Wahl. Ja, takk. Og takk for flott info. Det er veldig hyggelig å være her i dag med gode målinger i ryggen. Jeg går først igjennom noen overliggere i vårt program raskt, som vi har språkvasket litt helt til det siste. Det er ha fokus på klima og miljø, slik at Nes kommune blir en klimasmart kommune på lag med innbyggerne. Gjøre alt vi kan gi en trygg og verdig alderdom. Bidra til å videreutvikle og stimulere et rikt kultur- og idrettsliv. Styrke samhandlingen mellom frivilligheten og kommunen. Være en attraktiv arbeidsgiver med stolte ansatte som føler eierskap til sin arbeidsplass. For å redusere dyr etterbehandling og gi oppfølging som skal sikre til mer forebyggende arbeid og nesbuenes utdanning og helse. Tidlig innsats. Det er de overliggende punktene vi har helt lokalt. Ellers så tror jeg alle her er kjent med hva Senterpartipolitikk er ellers i disse reformtider. Vi går inn i et Viken som kommer, selv om mange av oss ikke ønsker det. Og det blir en veldig viktig oppgave å målbære Nes som egen kommune inn i et Viken i kommende årene. Det vil by på utfordringer, og vi må velge våre satsingsområder. Og så står vi for det motsatte som parti. Det er tjenester nær folk. Det er levende lokalsamfunn. Det er et folkestyre og et aktivt demokrati.